Ok. Nå var det sånn at når jeg trykte på at jeg skulle legge den ut på YouTube-videoen, så trykte jeg delete. Så da får vi se hva vi har gjort. Vi har masse wood, lagt dette her. Og gangen vår, den kom opp her borte, jeg skal vise dere. Den kom opp her. Så da tenkte vi, da kan vi jo bare lage en hytte her. Så lagde vi en bro ut. Så tenkte vi at hytta, den skal stå på nye styltre i vannet. Oppe her. Så skal vi ha stiger opp, så jeg kan klatre opp. Ja. Det var det. Så det var også lagt med crafting table da. Ok, det var egentlig det. Så like, abonner på kanalen. Skriv kommentarer. Skriv i kommentarene. Abonner, like. Det setter jeg veldig stor pris på. Så ha det bra.